sette seg bakpå. Hør nå, Gogo. Du skal være med Carl Fredriksens transport. Skjønner du hva det betyr? Nei, Gogo skjønner ikke helt. Gogo, du skal være med Carl Fredriksens transport. Det er det de kaller seg. Skjønner du ikke hva det betyr? Nei, Gogo skjønte ingenting. Nei, men Gogo, kongen vår, kong Håkon, han heter ikke Håkon. Det er ikke det han heter. Han ble døpt Karl, han. Det er det han egentlig heter. Han heter Karl, han, kongen vår. Han er sønn av kong Fredrik i Danmark. Han er Karl Fredriks sønn. Du skal være med Karl Fredriksens transport. Gogo, skjønner du? Det er kongens transport, det. Kan ikke gå gærent, det. Så fikk alle beskjed om å gå ombord i lastebilene. Gogo stod og lurte på hva det var blitt av mammaen sin og søskene. Men så fikk Gogo høre en stemme. Jeg drar ikke uten min datter. Gogo kjente igjen mammaens stemme. Gikk bort og klemte mammaen sin. Og så skulle Gogo opp på lasteplanet. Og høyt opp. Men akkurat i det Gogo skulle tråkke opp, så kom det et kne fram. Kan jeg hjelpe deg, Gogo? Det var han Leon, jødiske gutten. Gogo tråkket på kneet til Leon, gjemte seg opp på lasteplanet under presenninga, mellom lillebroren sin og Leon. Og så begynte lastebilen å kjøre oppover bakken. I førerhuset i den første bilen, ved siden av sjåføren, satt Alf Pettersen, tidligere politimann fra Mysen, med en revolver i hånda og følte med. De kom opp til Sinsenkrysset. Sinsenkrysset var jo bare en grusvei den gangen. Men da de kom dit, så Alf Pettersen 6 tyske lastebiler kjørende oppover Trondheimsveien bak en tysk motorsykkelsoldat. Alene dør du litt hver gang. Du hører kjærlighetens klang mot verden i ditt hjemmested. Så godt at noen leiter etter deg. Så godt at noen leiter etter deg. Plutselig merket Gogo at lastebilen hadde stoppet. Så hørte Gogo en motorsykkel som kom kjørende. For det var sånn at oppe på Gjelleråsen så hadde han tyske motorsykkelsoldaten, han hadde snudd seg. Så hadde han sett at det var 8 lastebiler i kolonna, ikke 6 som det var da han begynte. Så han hadde kjørt tilbake. Stoppet utenfor lastebilen til Alf Pettersen. Bar sjåføren om å sveive ned vinduet. Hvorhin faen, si! Hvor skal dere? Alf Pettersen bøyde seg over sjåføren. Vi faen nach Aschim! Papirenbytte! Alf Pettersen sendte ned den falske kjøresedderen han har fått av sjefen sin, tyske soldaten. Han leste. Sendte kjøresedderen tilbake og pekte. Hva skrivs da hinten? Kjære Gud, Fader i himmelens slott, takk for i dag. Vi har hatt det så godt. Skjøn vidt i telefonen, lær deg vidt